Enkelte steder på kroppen er huden mer sensitiv og krever en mer skånsom behandling. Hvit Sensitive Precision Beauty Styler er en nyhet fra Hvit, spesielt designet for å gi en skånsom barbering. Barberbladene berører ikke huden og gir et perfekt resultat uten risikoen for å skjære seg. Bytt hodestykke for å få presis trimming og styling av øynbrynene. Skånsom barbering og presis styling, også når du på farten. Den nye Hvit Sensitive Precision Beauty Styler fås nå kun hos Vita.